inn i partiet nå, som vi frykter russerne og Schekkenbauer. Ja, Lekov har kanskje sin største sjanse inn i denne bakken. Han har det. Men det blir sperret litt. Det er også poeng å spurte om her oppe, men det tror jeg løperne tenker mindre på nå. Den er lagt litt for tett på målpassering. Vi skal være redd for en mann, det er Legkov i hoppende paddling som han starter på her. Så lenge Gjerdalen kan holde seg langt frem i feltet, så er han farlig på for hvem som helst, unntatt Petter Northug på selve oppløpet. Ja, men nå gjelder det. Nå setter Legkov inn padlerykket sitt, nå flyr han. Nå øker han takten og farten. Hvem kan følge? Lekov drar til, det er Willem Schanin som er nærmest, men Gjerdalen svarer ganske bra, men det blir noen meter nå, for Gjerdalen er stiv. Og hvor er du, Petter Northug? 4,7 bak. Dette begynner å bli farlig. Bauer tauer og går. Det er bra, Petter har han, og Petter avanserer helt ut på siden. Det er tydelig at Northug har krefter. Kolonia legger seg på hjul med Petter, men synes Lekov er stiv. Han får ikke til råeste rykket sitt her. Og Northug opp på fjerdeplass har Gjerdalen mellom seg og russerne. Hadde med seg Kolonia. Dette kan gå veien for Petter. Ja, men nå må russerne fortsette kjøre hvis de skal bli kvitt Northug. Og Northug legger seg bak Gjerdalen, får håpe at Gjerdalen har krefter til å... Det kommer en bakke ned. Ja, det er en bakke igjen. En bakke igjen. Og den begynner om få strakser. Lekov kommer til å gjøre et siste attack i den bakken, og da må Petter holde avstand. Det gledelige er at Northug virker som han har krefter, men det har blitt sekunder. Det har blitt avstand opp til de to russerne. Dobbelt Russland i det den siste bakken skal starte. Ja, den luken må hentes i løpet av 300-400 meter nå. Åh, det blir mye. Det blir mange meter har russerne avgjort her. Trykker flott til her, Lekov. Det blir ikke lett å hente inn Lekov opp selve bakken. Northug kan gå fra disse med et par sekunder på oppløpet, men han må ha kontakt. Hvor er han? Der kommer Petter Northug med Kolonia. Han kommer fort. Han går voldsomt fort inn i bakken. Han har kontakt. Dette er fullt mulig for Northug. Gjerdalen litt lenger bak. Northug virker klart pigger enn Gjerdalen nå. Ja, går vel så fort som Lekov i første del av bakken her, Petter. Men henger med helt opp til toppen da. Han har fortsatt 10 meter å hente på russerne. Ja, det går fint. Og nå går Lekov inn i sitt sterkeste parti i denne bakken. Nå skal han slå til på de siste meterne. Og kline til over kuren, men Petter kommer! Han hopper til Lekov. Han har bare 4-5 meter. Han er oppe i ryggen på Willem Schanin, men han har med seg verdenscupleder Kolonia. Jeg holder en knapp på Petter Northug her, rett før mål. Northug har kontroll. Vi er oppe i siste bakken. Det er bare 300-400 meter til målstreken nå. Skal Northug vise at han er tilbake? Han kommer jo større fart bakfra her nå, så dette skal kunne gå veien nok en gang for Petter. Men det er fortsatt noen meter fram til russerne, og Willem Schanin har presset Northug i starten av oppløpet under VM for noen år siden. Det er ikke det letteste å slå i spurten i Willem Schanin heller, men det burde gå. Willem Schanin går gode sprinter innimellom også. Ja, men her har han større fart, Petter. Og Petter har større fart enn de foran, og han får noen meter på Kolonia, det kan være viktig. Dette går veien. Nå kliner han til over broa. Ja. Det er 100 meter igjen når han runder hjørnet her nede. Han tar det. Nå er han helt fremme. Han lå langt bak lenge, men nå er Northug der når det hele skal avgjøres. Er det noen som svarer på Northug-spurten? Det blir trangt. Han trenger sinne, og han går til. Og han er lengst fremme. Han slår russerne på spurten. Gjør han ikke det? Nei, så kommer Willem Schanin. Så kommer Willem Schanin. Og det blir russisk seier. For første gang har vi sett det. Petter Northug taper et spurt. Han går ut i paddling på innspurten her, mens Willem Schanin holder høyhastighetsteknikken dobbeltlands helt inn. Og så kommer Sødegren og blir nummer 6, så blir det vel en... Det ble vel en 8. plass på Gjerdalen. Ja, det så lyst ut for Northug, men han begynner å padle her. Litt overrasket over det. Ja, damene padler på oppløpet her, men det er såpass flatt at det er litt overrasket at det går i dobbeltlands. Det er akkurat på grensa til hva som lønner seg. Ivert beholder roen, har mer rene skyv enn Petter. Litt som Fauner slo Dæhlie på Lillehammer i 94.